Altså, med programmene våre, så det er mange ting, og det er veldig sammensatt egentlig det der, men jeg vil, hvis jeg skal liksom plukke ut noen ord da, eller begreper, så vil jeg si at det man først og fremst får ved å bruke vår programvare er overskudd, både i krefter og tid, altså får mer tid og mer krefter, men man får også mestring. Så overskudd og mestring er kanskje de tingene jeg vil trekke frem der. Overskudd fordi man kan jobbe mye mer enkelt og mye mer effektivt enn en alternativ. La oss si man skal lese en tekst, må man jo lese den selv, eller så å få det opplest. Og mestring, så er det jo rett og slett det at man kan plutselig gjøre oppgaver som man altså få til oppgaver som man før slet mye med. Ikke sant? Vanskelig å skrive, og så kan man få støtte til det, så man får skrevet mer på en måte. Noe annet viktig, eller vi kan si at alle disse tingene, overskudd, mestring, det å kunne jobbe effektivt og jobbe enklere med ting man før ikke var så sikker på, alle disse tingene fører egentlig til at man kan delta. Man kan delta på områder som man før på mange måter følte at man enten var utelukket fra, eller som man følte man ikke kunne bidra inn på, for man hadde ikke nok trygghet på seg selv, eller ja, sine egne evner da. Så det her med deltakelse, som på en måte blir sluttresultatet, og hva det skal føre til igjen, det får jo være opp til den enkelte, men da har man på en måte muligheten til å delta. Og det synes jeg er viktig.